vårt gigantiske julebord med alt du kan tenke deg av tradisjonsrik mat som lutefisk, pinnekjøtt, ribbe, riskrem, ja, alt som hører jula til. Og i tillegg toppunderholdning med show og dans med Norges ypperste artister. Vi starter den 10.11. hvor selveste Plumbo sørger for toppstemning. Her får du weekendpakke fra fredag til søndag for kun 2490 per person, inkludert frokost. Førjulsbord og billett til konserten. Her går det også gratis buss, tur-retur fra Ål stasjon. Husk forhåndsbestilling. Og så, julebordsviken den 16. og 17. november. På fredag kommer det alltid like populære Kontrast. Og på lørdag 17. blir det som alltid toppstemning når spellemennene Øst på skogen entrer Skjena, nemlig Ingemars. Her er det også gratis buss til og fra Gol campingsenter. Må forhåndsbestilles. Julebordspakke fra fredag til søndag fra 2890 per person, inkludert frokost, julebordsbuffet og billetter til dansen. For info og bestilling, kontakt Storefjell på telefon 32 07 8000, eller se vår hjemmeside. Så unn deg en opplevelse. Velkommen skal du være!